følger ikke med I timen hvis du ikke bruker det du har utenfor din egen stovedør først, så kan du krydre med ting fra helt andre deler av verden, selvsagt. Men hvis ikke du har et fokus på det du faktisk alt lever I selv, så har du bomma rett og slett. For oss og for meg det veldig viktig at vi har et godt samarbeid med Odd og med Haugen Gardsmat. De en viktig del av lokalsamfunnet og det de holder på med viktig også litt med en ting med råvarene og de leverer veldig, veldig bra råvarer, fantastiske råvarer, men også litt med del med kulturen, at de tar vare på litt som kulturarven. Da. Og de genuint interessert I det de holder på med. Altså det er en fantastisk kompetanse de sitter med. Da. Og det en interesse på en måte skape noe, drive noe videre, da, som utrolig, utrolig interessant. Da. Så vi har handlet med Fretheim I alle år, der han Bjarte var en naturlig samarbeidspartner, fordi han har et fokus på lokal produksjon, sesong, å bruke de ting som best, når de best. Og sånn som vi gjør I dag, da, med å være her ute, og være på gården, og se lam og få produkten, beine det ut, grille det ute på bålet, sammen med råvarer og grønnsaker vi har fått fra jordbruksskolen for eksempel. Superenkelt, men bare utrolig, utrolig gode smaker. Og det det som gjør at kvaliteten der. Du trenger ikke gjøre for mye med det når ting bra. Det kraft I praksis viktig. Og se hvor lite det skal til hvis en har fokus på noe. Hvis flere har fokus på noe. Og her kommer en jo over på samarbeidet som vi har med Norway's Best. Fretheim Hotel, Hotel Ålandsfjord, Heimlig Pensionat, Mørkdalen Hotel, ikke minst. Hvis vi kan bruke lokale råvarer, foredle det lokalt, og servere det rett I munnen på gjesten lokalt, det blir jo ikke mer bærekraftig enn da. Det ikke fraktet en centimeter. Verdiskapningen blir værende her lokalt, det beste for folk og samfunn her. Vi har begynt på en veldig fin sak sammen. Og så det jo folk som genuint brenner for det de holder på med. Og det synes jeg veldig fint. Altså. Det passer oss veldig godt. Vi også veldig glad I det vi holder på med. Vi glad I produsentene våre. Og da det viktig at vi tar vare på dem. Da. Og de en del av lokalsamfunnet også. De en viktig del av lokalet, synes jeg. For å ta vare og drive dette videre, da, at det ikke forsvinner. For det mye kompetanse som sitter her, som vi må ta vare på, rett og slett.